Jeg heter Alexander Jensen, jobber i Bjørn og Øyvind Tveter. Har kjørt maskin i 6 år nå. Og ja, driver oss med det. Hvor mye erfaring har du med bruk av klype? Nei, det er en 5 års tid, tenker jeg. Hva slags jobber bruker du som regel klypa til? Nei, det er for det meste så er det å hive på skrapjern og kantstein som vi plukker opp. Kvitte oss med det. Så er det jo litt skau i ny og ned, da. Nei, det virker som en grei klype. God gripeevne på den. Den er rask i forhold til andre klyper jeg har vært borti. Kjenner litt på hvordan den griper med hurtigheten på den og hvor elegant den er. Vil du anbefale klypa til andre? Ja, det vil jeg.